Men jeg prøver å gå rundt i hagen her. Her har jeg kjøpt jern, eller jeg har fått jern som jeg skal ha i kjellerleiligheten der. Nå skal jeg gå en runde og se hvordan dette blir sendes ut. Nå var jeg egentlig ganske kul. Nå går jeg rundt med denne uten at det skjer noe. Her driver jo han der nabogukken på da, og ordner, ikke sant? Og så Christer, han skal jo kvitte seg med bilen. Så det blir jo bra. Så nå bare gå rundt her. Har jeg ikke noen andre greier jeg kan gjøre. Og så her driver jeg bygger noen greier. Jeg skulle satt inn, så jeg har ikke festet vinduene, men jeg skulle borre vinduer her. Det er den jobben. Og så har vi leiebeboere, den bor her. Nå får vi kanskje igjen det huset snart, tror jeg. Vi får se om det blir bra. Det bor jo folk her, så jeg kan ikke bare fly rundt der. Her ser dere huset mitt, altså, sykler som skulle vært parkert. Det, ja, den døra hølet der, vet du, se på det her, folkens. Der skal vi ta oss og mure igjen, ikke sant? Så blir det vel noe bygging her. Og så er det noe, her er det jo noe myggel, ikke sant? Her driver jeg på, og så har jeg, her har vi bod, og den der, ja. Så snur jeg meg rundt her, ikke sant? Jeg kan kanskje legge opp denne til deg, Agri. Det hadde ikke vært dumt. Her står traktoren og venter på meg, ikke sant? Jeg vet ikke hvorfor panser å stoppe, men her har vi det ene huset. Så har jeg masse rot her. Og så har vi, det er vist noen syke unger, jeg vet ikke. Det er datteren min sine. Barnebarnet er syke, ikke sant? Så da blir det noen hyl og grin. Så nå har jeg gått rundt huset her. Her er terrassen min, ikke sant? Og så er det bortover her, så hvis jeg driver og jobber, ikke sant? Og så er det bortover her. Nå må vi se. Da må jeg gå litt, da blir jeg litt anpusten, ikke sant? Med flyget. Da er jeg nede i kontorbua mi. Der sitter kona nå og har kurs. Så det er vel ikke noe særlig at jeg driver og filmer. Og så har jeg plommetre som har knekt. Vi ser, dette blir en lang video da. Ja, det er jo moro. Og så er det bare å gå rundt her. Vi kan jo se om... Skal vi prøve å filme kona, eller? Det må vi gjøre. Der sitter kona. Sånn, ja, hun sitter og jobber. Her har leieboeren tomater. Og så har vi leieboeren, hun er vegetarianer som dere ser. Og da må vi gå gjennom porten her, og da har jeg snart gått hele runden da, jo. Skal vi se. Og så må jeg ta det siste her på engelsk, ikke sant, for at folk skjønner hva jeg sier. Og så skal vi ha asfalt her snart, så jeg har gravd drenering sammen med svogeren. And the last, this was just a tour around the house for you guys. Not understanding Norwegian, so it's just how it looks now in September 21. So, okay, hope you liked it. Bye bye.